Merge IT har nå noen spennende overraskelser til flinke Java-utviklere der ute. Hvis du ser etter jobbmuligheter innen Java-utvikling, trenger du ikke lete lenger. På Østlandsområdet er det ingen andre rekrutteringsbyråer som så spisset som oss. Vi har karrieremuligheter for de som ønsker å være med og bygge noe, og samtidig vil bli sett. Vi ikke redde for å gjøre det lille ekstra for å matche flinke folk og spennende jobber. Det det vi i Merge IT ønsker å gjøre for deg. Ta kontakt på mergeit.no.